Velkommen til MTM's vlogg. Ja, i starten, det første gang vi hadde, så var det oss to. Det Markus, jeg Trim. Men vi har fått med en til. Og han står bak kamera, vi skal presentere han etterpå. Men litt reader om min. Vi gjør mye rart, vi skal filme hva vi gjør på fritiden av Marius og sånn. Det er ikke noe fly, da. Det er også det vi skal gjøre, da. Og så filmer vi litt sånn forskjellige ting. Vi får filme på nye ting, hva vi drar til steder, filmer vi. Noen ganger blir det kanskje bare en av oss, to av oss, eller tre av oss alle sammen, ja. Vi må se hvordan det går. Hvor mange vi rekker, hvor mange videoer vi lager og sånn. Det går i hvert fall til å bli få. Vi skal lage en del. Så det her blir... Stay tuned. Det blir dritbra, gutter. Venter og bare... Ja, skal presentere nye da. Nå kan kanskje presentere seg selv. Norsk er veldig vanskelig. Jeg sitter her. Og hvem er du? Mathias. Ja. Du skal være med? Ja! Dette blir bra. Nei. Jo! Ja. Nå er vi på Grålum. De som er kjent rundt i Østfold vet kanskje hvor det er. Kom for Sarsborg. Vet hvor vi er. På Grålum på skateparket der. I dag skal gutta trikse litt sånn. Det er det han skal gjøre i dag. Så... Følg med! Freak, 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 freak.